Denne beste gåva er en gud kunne få, var et kyss fra ei fager jente. Med hårkjølige lepper og roser på sine skinn. Et kyss som smaker av svalnetter og varme sommerkvelder ved et bål. Et kyss som var overraskende, som ei hand på skrittet. Ei hand som leika med deg. Det er kanskje den fineste gåva, og at den er fri og frank. Hva kan være så gale med det?